Yes, da har jeg først et par beskjeder. Jeg har lagt frem et par blader her. Det fra Foreningen for fjernstyrt undervannsteknologi, eller noe sånt. Foreningen for fjernstyrt undervannsteknologi, ja, det var det det var. Det ikke nok til alle der, men det liksom bare noen gratis blader vi har fått utdelt av dem, som dere gjerne kan få kose dere med, de som mest interessert. Så det får bli sånn førstemann til Møller i pausen her etterpå. I tillegg så ble det noen forandringer på den siste onsdagen som egentlig er satt opp for oss. Den uka kommer vi til å bruke mandagen som forelesning i stedet for. Nå kommer øyeblikk time-edit opp her, bare for å vise litt. Så onsdag 16. som da egentlig skulle være den siste forelesningen vår, den bruker vi den forelesningen derpå i stedet for. Og det rett og slett fordi at egentlig på fredagen der så skulle det være frivillig framføring av noe som prosjektgreier dere holder på med Arjen i innføringsfaget. Jeg har ikke helt satt meg inn i akkurat hva det var for noe, men det skulle være noen framføringer. Det skulle egentlig skje på fredagen der, men det var veldig mye som krasjet der, sånn at det ble flyttet til akkurat da på onsdagen. Så for å unngå at det krasjer med forelesning for dere, så bruker vi den i stedet for, og så er dere tilgjengelige for de som vil være med. Jeg vil anbefale dere å faktisk være med og presentere prosjekter, for det er veldig god øvelse, for å si det sånt. Det er en del av bacheloroppgaven når dere skriver den, at dere må presentere den på slutten av semesteret. Sånn at det er litt greit å ha følt litt på kroppen hva det er å stå her fremme og snakke foran en forsamling og ha litt tilskuere som hører på og sånt. Så, og i og med at det er et lite prosjekt og sånn, så er det jo ikke en lang framføring eller noe sånt, så dere får bare en sånn liten feeling på hvordan det er. Jeg vet fra egen erfaring at de aller fleste, når de holder på å skrive bacheloroppgaver, så desto nærmere og nærmere du kommer framføringsdagen, så desto mer nervøse blir folk. Så der får du jo tross alt en karakter som blir satt både på framføringen og på bacheloroppgaven din, mens her blir det jo ikke satt noen karakter, det er bare for å få litt øvelse i det. Men neste veke, da blir det onsdag som vanlig. Onsdag 9. neste veke, den blir som vanlig. Jeg kommer til å fjerne den fra time edit nå. Så da har vi det. Så skal vi ta en sånn litt grann siste rest på dykking, og så skal vi ha en sånn glidende overgang til fartøyer ved å se på et dykkefartøy og systemet på det. Så vi har noen læringsmål i dag også som vi skal gå gjennom. Vi skal bli kjente med arbeidsoppgaver, sånn typiske arbeidsoppgaver på inshore dykking. Og så skal vi også bli kjente med typiske arbeidsoppgaver ved offshore dykking, akkurat hva de holder på med og sånt. Så skal vi også vite hvordan hyperbar sveising blir utført, hva vil det si med hyperbar sveising. Og så skal vi bli kjent med dykkefartøyet Acer G Havila. Så da starter vi med eksempler på inshore dykking og arbeidsoppgaver der. Da er det stort sett tradisjonelt anleggsarbeid det går i. De er mer eller mindre helt likt det en holder på med på land. Store forskjellen er jo at det foregår under vatten, og det betyr jo at det er jo en del begrensninger med tanke på utstyr og sånt. De kan jo selvfølgelig ikke bruke elektrisk utstyr så lett under vann. Du kan ikke bruke en elektrisk vinkelsliper når du skal kappe noe stål under vann, da er du nødt til å bruke en hydraulisk i stedet for. Så det er jo det som er litt forskjellene på det, sånn at utstyret de bruker virker ofte litt sånn utdatert i forhold til det en gjerne ville brukt på en anleggsplass på land. Litt stort og klumpete og ser veldig gammeldags ut ofte. Og det er litt fordi selve dykkefaget det er et veldig snevert yrke og driver med anleggsarbeid under vann. Og dermed så er det ikke så mange av de store verktøyleverandørene som rett og slett gidder å sette av tid og penger på å utvikle bra verktøy til dem. Så de ender som regel opp med å ha enten gammelt verktøy som fungerer sånn noenlunde, eller at de får nyere verktøy som egentlig er ment for bruk på land, og så blir det bare sånn tilpasset at det fungerer sånn noenlunde under vann. Så det
jeg tror de sliter litt på den fronten når det gjelder godt verktøy. Rett og slett. Da har vi mye forskjellige ting. Det for øvrig et bilde fra et lokalt firma ute på Risøy, som heter Subsea Partner, tror jeg det heter. Det ligger på en av bygget helt i sør på Risøy. Så de har sånn tidligere så var det noe som hette Fugro Rue, så det var Rise Underwater Engineering som lå der, men det gikk kunk. Det var mens jeg studerte at det gikk kunk, sånn at da tok en del av de ansatte og kjøpte ut dykkedelen av det firmaet, og så startet de opp Subsea Partner, og så driver de det derfor nå. Så de har et lite dykkefartøy som de kjører med. Så det faktisk bilder som de selv har tatt. Sånn, de har noen ganske kule bilder, så jeg tror de har noen sånne fotografspirer som jobber der. Så det masse tøft på siden. Forskjellige ting som ble gjort, det jo blant annet for skaling når det skal støypes. Og støyping i seg selv, selvfølgelig. Jernbinding for å holde ting på plass. Rørlegging, akkurat sånn som en for så vidt ville gjort offshore. Det ble jo legget rør for eksempel over Karmsundet, hvis den skal koble sammen noe der. Boring ble det gjort en god del av. Sprenging, hvis de må få vekk store, tunge ting. Jekking. Jekking ble jo litt mer som på hvis de holder på å jobbe med en kai eller noe sånt. Så der. De faktisk trenger å... Han har begynt å sige litt og sånt. De trenger å jekke det opp litt grann for å gjøre videre arbeid. Spyling og inspeksjoner. Og der er det jo fortsatt ganske utbredt med å bare kjøre dykke inspeksjoner. Det er en del som har observasjons-ROV-er som de kjører under havneanlegg og sånt for å inspisere, men som regel så er det like så greit å bare hive ut en dykker. Fordi at hvis dykkeren først finner noe som er forholdsvis lett å reparere, så reparerer han det jo bare med en gang, i stedet for å ha en ROV nede der, og så finner den noe, så må du sende en dykker ned etterpå. En ting som de subsea-partner gjør, det er vraktømming. Så det står ikke i kompendiet, men jeg tenkte jeg kunne ta det med i alle fall, bare for å illustrere at det er jo noe de gjør. Så de tømmer olje og sånt fra vrak, og da er det som regel myndighetene som kom inn og gjør beskjed om at det vraket der er i veldig dårlig stand nå, så det er veldig stor fare for at det kommer til å gå lekk i oljetanker og sånt, så da må vi inn og tømme det. For de ser at de holder som regel oppsyn med vrakene for å sjekke om det må tømmes. Det som de stort sett pleier å gjøre, det er å tømme olje fra dem, som jeg nevnte, men det kommer jo inn under litt sånt eldre vrak og sånt, så det er gjerne kvikksøl og litt sånne ting som man gjerne vil ha fjernet før det havner ut i sjøvannet. Så det er en sånn viktig jobb det også. I tillegg så har du jo en ting som jeg ikke har tatt med her, og som ikke står i kompendiet heller, men det ble jo mer det som dykkerne fra marinen og sånt holder på med, og det er jo rett og slett å sprenge miner fra 2. verdenskrig. Det finner de jo konstant flere av hele tiden. Og det er som regel bare en måte å bli kvitt på, det er å sprenge dem. Problemet er jo selvfølgelig, hvis sånn ser for et par år siden, da fant jeg ut forbi bukken, men da lå han rett på siden av en rørledning til Kårstø. Så det var liksom, den må vi flytte før vi kan sprenge den. Og da er jo problemet at de så gamle miner er veldig ustabile, sånn at det er ganske skummelt bare å flytte på dem. Men det var jo rent nødt til å flytte den for å unngå skade på rørledningen. Da. Og det skjer jo av de andre plasser, og ikke bare med rørledninger, men også med elektriske kabler og sånt som er blitt lagt over fjorder. Og, altså, så blir det litt sånt ting som må tas hensyn til av og til. Men det er jo et eksempel på inshore-dykking når de holder på å jobbe sånt. Så skal vi se litt på offshore-dykking. Og der er det litt mer forskjellige arbeidsoppgaver som blir gjort. Og veldig andre krav til utstyr og personell selvfølgelig. Det har jo litt med kode igjen. De jobber jo blant annet mye djupere enn langs kysten. De må også tåle mye røffere værforhold enn det de gjør langs kysten.
og de har mye og kostbart utstyr når de skal dykke. Sånn at det å hyre inn et dykkefartøy for å gjøre en jobb offshore, det blir ganske dyrt i lengden. Og det er jo en av pådriverne for å få mest mulig fjernstyrt via ROV, i stedet for rett og slett bare billigere å gjøre det. En av tingene som gjør at det fortsatt henger igjen en god del dykking offshore, det det at de første feltene som ble etablerte og opp til nyere tid, så det mange av de som rett og slett designet for at det dykkere som skal gjøre arbeid på dem. Sånn at de har ikke blitt, når de har designet alt utstyret som plassert nede på havbunnen, så har de ikke tenkt på at det kanskje skal komme inn en ROV med en robotarm her, og så ordner dette her. Så de har rett og slett lagt ting litt for findetaljert og sånn at du må inn med en hånd med fem fingre for å klare å gjøre ting. Og det jo litt sånn dumt da, for da kan du ikke slutte å bruke dykkere på det, du må fortsette å bruke dykkere på de feltene. Men det jeg sånn halvveis ser for meg, og hører de fleste andre ser for seg, jo at etter hvert så disse feltene blir gamle nok til at de blir stoppet og slutter å produsere på de, så kommer de mest sannsynligvis til å begynne å fase utdykking og nesten fullstendig offshore. Spesielt siden litt ting som vi kommer inn på senere med dette her med hyperbar sveising og sånt, så det, de begynner å få løsninger på hvordan de kan gjøre det og fjernstyrt i stedet for å måtte ha dykkere på det. Så en typisk arbeidsoppgave offshore, det jo da at de inspiserer. Og vi har jo allerede sett på at du bruker arbeidsrover til å inspisere, så hvorfor må dykkere og inspisere? Det har litt med hva type inspeksjonsarbeid som skal gjøres, for noen av de krever veldig stor nøyaktighet og veldig gode forhåndskunnskaper, sånn at da de veldig godt utdannet trente på inspeksjonsarbeid, disse dykkerne. Sånn at de får tross alt se det rett foran ansiktet sitt, det de ser på, i stedet for å se det gjennom et kamera med tidvis dårlig bilde. Sånn at det er litt lettere å gjerne gjøre seg opp en mening om akkurat hva de innser. Og så er det jo enkelte av disse her NDT, non-destructive testing-typerne, som ikke kan utføres av ROV. Og da blir det en dykker som er inne og gjør det. For det er rett og slett for knotete å gjøre det med en ROV som foreløpig. Det kan godt være etter hvert at det blir utviklet måter å gjøre det med ROV på det også. Så. Eller eventuelt alternative metoder for å ta de testene der. Og så er det mye med på nye installasjoner, da, spesielt når vi så på det som er nær overflaten, så den overflateorienterte dykkingen, at de gjerne er med og installerer nye rigger og flytere og sånt. De dykker gjerne ikke helt ned til bunnen, for det kan godt være at det er rett og slett for djupt for dem til å være med helt nede, men de er med på det som skjer oppe i nærmest overflaten. Og jo, et par eksempler, sånn som så Åstad Hansten, som de har begynt å utvikle nå. Riggen skal vel på plass i 2018, tror jeg det. Men der har de begynt å sette på plass veldig mye av subsea-utstyr allerede, og begynt å legge en god del rørledninger. Tror Statoil har hatt 200 døgn med fartøy i operasjon på det feltet i år. Og noe sånt, det var på den infomercialen de hadde om det. Og det nede på 1300 meters dyp. Og da sier du seg selv at da kan ikke dykkerne være med på akkurat den delen, men der skal de inn med en spareplattform, som hvis noen lurer på hva sparplattform er, så er det rett og slett bare en det at plattformen er plassert opp på en sylinder som går ned i vannet. Så han har ikke flere bein som han står og flyter på, men han rett og slett flyter opp på en vertikal sylinder i stedet for. Noe som er veldig gunstigt med tanke på hivbevegelser. For hivbevegelser etter forårsaket av bølgene. Det er litt sånn, det er en funksjon av det arealet en får akkurat der hvor bølgene, bølgeoverflaten treffer
eller kutte gjennom då hvis du har gjort det på cylinderen. Så det är rätt sätt det arealet som går gjennom cylindern, det är det som bestämmer lite hur mycket upp och ner bevegelse han kommer till att uppleva. Och där är en sån sparplattform är väldigt väldigt gunstig på det området. Så de ska putta denna ut där och då kan ni se för mig att kan vara att de kör allt med ROV där. Startar eller lite player var liksom fram på när det gäller bruka teknologi i nya utvecklingar, men det kan nog vara att de kommer att bruka lite dykrar involverade när de ska få den här plattformen på plats. Så kommer det de dykrarna stort sett player göra mest av när de är ute. Det är ju då vedlikehåll och reparation. Speciellt på äldre fälter som har blivit designade för att bli vedlikehållt av dykrar. Och då blir det bland annat rengöring, att de måste göra det rent sån för att komma till med verktyg och gärna rengöring för inspektionsarbete bara för att rätt klara se. Ner till cirka 100 meters djup så når sollyset och hur en sollyset når så växer det ting. Så det betyder att du får ett lag med organisk material ut på strukturen din. Og det betyr at du må jo rengjøre dette her for å kunne se skikkelig som regel. Det varierer jo litt hvor i verden en er hen, hvor mye det kommer til å gro på de, sånn at enkelte plasser er det ikke fullt så gale, andre plasser så kan det være heftigt. Men det er jo det samme prinsippet som skjer på en båt under vannlinjer. Så du får masse forskjellige som begynner å vokse der og dekker det til. Så driver de jo en del med utskifting av anoder og mindre komponenter på eksisterende felter. Og det er spesielt mye på anoder, for anodene er gjerne ofte designet for å vare et visst antall år på et eldre felt. Og det betyr at når du kommer til et visst punkt, så er du nødt til å gå ned og både sjekke alle anodene og bytte ut de fleste av dem i hvert fall. Og muligens noen av dem ikke har blitt så veldig, veldig tæret på, sånn at det kan stå i lite stund til. Men som regel så pleier de ofte bare å bytte ut alt når de først har sett i gang en sånn operasjon der de begynner å skifte ut anoder. Så det er jo noe de gjør mye på eldre felter. Og så er det en god del sveisarbeid som de utfører. Og da er det både sveising, sånn som han her gjør, rett i vannet, men også det som kalles for hyperbar sveising. En av ulempene med å sveise, sånn som han her holder på, med sjøvann i direkte kontakt med sveiselektroder og materialet, er det at du får veldig dårlig styrke på sveisen. Og du kan også risikere at du ikke klarer for en helt tett sveis, fordi du får mye urenheter inn i det, og så blir det også veldig heftig kjøling. Når du sveiser, så vil du at du skal ha en viss temperatur, sånn at materialene smelter sammen. Men det du risikerer over til er faktisk at vannet klarer å kjøle det såpass mye at du ikke får en skikkelig sammensmelting av materialene. Sånn at det jeg antar her er at dette er mest sannsynligvis noe anodegreier eller noe sånt. Han skal fjerne og så gjerne sveise på nye anoder. Akkurat for nye anoder så er det ikke det verste å sveise med vann rundt deg, for at du vil bare sørge for at du har en elektrisk kontakt mellom dem. Du trenger ikke en mekanisk styrke, for det er ingenting som kommer til å rive, røske og dra i disse anodene. De skal bare stå der og ha elektrisk kontakt, og da er det ikke så viktig med den sammensmeltingen av materialene. Det viktigste er at de har kontakt med hverandre. Men med hyperbar sveising, da senker jeg ned et kammer over det som skal sveises, og så tar jeg rett og slett og pumper inn luft under trykk, sånn at jeg tar og skubber ut alt vannet fra kammeret, og da kan jeg utføre sveising i en atmosfære. Så det er derfor det kalles for hyperbar, det er at du rett og slett skaper en atmosfære under trykk, sånn at du klarer å sveise på et større dyp. Og det er ikke helt sånn som det ser ut her, med at det er dykkeren som står der inne og fysisk sveiser, akkurat som en sveiser ville gjort borte på Abel.
det som egentlig til det som foregår, I hvert fall ikke når det, du sveiser sammen to to rørledninger, sånn som dette nede. Da blir det mer det at kammeret blir satt ned, du får tetting mot rørene, pump inn atmosfæren der, så tar dykkerne og kommer inn, det som regel to stykker som, som gjør dette nede, og så kobler de på en sveiserobot. Og så er det en sveiserobot som sveiser hele veien rundt. Sånn at det, det ikke noe sånn at det, det faktisk dykkerne som står der og sveiser. For det, det I hvert fall så, så mye som jeg vet om dykking, så vil jeg se for meg at du risikerer å få en dårlig sveis med å sette deg inn der. For noe av det som problemet med å jobbe på dypt vann, er at du får litt sånn svekket konsentrasjon og sånt. Sånn at driver på med sånn superpresisjonsarbeid med å få en, en sveis helt tett når det skal gå høyt trykk gjennom en rørledning. Det vet jeg ikke helt om jeg hadde stolt på at en, en person skulle utføre under trykk der nede. Så da er det litt bedre å sette på en, en robot som rett og slett går på en skinner rundt hele røret, og så sveiser han I et sett hele veien rundt og legger på tråd til det blir, blir tett. Og det jo det, frem til nå nylig, så har det stort sett vært kun utført av dykkere. Så det var kun dykkere som har klart å utføre dette her. Men nå ganske nylig så har Statoil utført på 1000 meters dyp. Så utførte de, jeg tror det var i desember i 2014, eller så var det januar i 2015, noe sånt. Det var rundt om der i alle fall. Så testet de et helautomatisk hyperbart sveisanlegg I Sognefjorden, ned på 980 eller 990 meters dyp. Så det bare kortet det ned til 1000 meter når de annonserte det. Men det var I hvert fall sånn cirka på 1000 meters dyp, så utførte de det helt automatisk. Så var det ingen dykkere med I bildet eller noe sånt, så var det bare robotdrevet alt sammen. Og da blir det, systemene blir litt større og mer krevende da, men, men allikevel du har muligheter til å utføre denne typen sveising på større dyp enn 180 meter, som litt sånn kritisk god når du skal holde på å reparere på, på rørledninger rundt omkring. Så her kan man få se et lite klipp på hyperbar sveising. Kommer de ned med det hyperbare sveisekammeret, setter det over rørledningene. Så har de satt opp sveiseutstyr på forhånd. Kommer sveiseutstyret ned og blir koblet på kammeret.
ser dere dykkeren når han går under kanten på kammeret, og så klatrer han inn i. Hører dere heliumstemmen fra metningsdykkinga? Du veldig svak nå, det var nok litt for nært å gi. Jeg tror ikke det står noe om hva dybde det er på dette klippet. Men det er jo i hvert fall djupt nok til at de kjører metningsdykken, så må jo være djupere enn 50 meter. Og her holder sveiseroboten på å sveise da. Du får en helt annen type kvalitet når du har en robot til å utføre det, for du får jevne føring hele tiden, så du vet hvor tjukke sveisetrådene er hele veien. Så har de veldig mye kamera koblet på en sånn at de kontrollerer sveisefugen etter hvert som snur rundt. Thank you. Very good. Very good. Find anything? Yeah. Yeah. The hose? Yeah. Da løfter de opp igjen sveisekammeret etter de har tatt den ned. Trodde kanskje de skulle vise hårrammen opp, men det gjorde de ikke. Som dere ser, det en rimelig svære sak dette her. Det jo plass til både røyer og to voksne personer inne der, sånn at det er svære greier. Det som ikke ble vist her da, som var litt dumt da, som dere så når de sveiste her, så var jo rørledningen hevet opp over havbånden, sånn at han lå jo ikke nede på havbånden når de holdt på. Og det ble gjort av noen sånne gigasvære rammer som de setter ned 2-3 stykker borte ved den ene veien og 2-3 stykker borte ved den andre veien. Så det er de som tar oss og ligger og løfter på dette her. Og det er hydrauliske. Men de er så svære og har så store cylindrer at de kan ikke kjøre på hydraulikkolja, for de må ta med en for store tank med olja ned for å kjøre disse cylindrene. For rett og slett når de har fulgt opp cylindrene med olja, så da har de mer eller mindre tømt tanken, men tanken må være rimelig svær, så de blir i stedet for kjørt på sjøvann. Så pumpet bare drar inn sjøvann, og så fyller cylindrene med sjøvann. Men det krever jo da at de må har veldig mye service på det sånn her, så det, som regel etter hver bruk så er de nødt til å demontere alt og vaske rent og sørge for at det ikke begynner å ruste. Så det er en sånn heftig jobb hver gang de bruker dette utstyret her. Så skal vi se. Så har vi et klipp til, og det er det fra Statoil når de kjører samme type sveiseoperasjon, men nå uten dykkere. Så det pipeline repair system, det har de liggende borte på Killingøy. Så det er ganske lokalt for oss. Og det er sånn standby opplegg. Så Statoil har krevd at det skal være her. De står egentlig bare klar til hvis det blir brutt på en rørledning i en eller annen plass, så mobiliserer de så fort de kan og kommer seg ut og prøver å fikse det. Så jeg har dere disse her hårrammene som blir senket ned. Når dere skal ha fag undervannsteknologi, så pleier det som regel å være et bedriftsbesøk ute i Killingøy for å få se på dette utstyret her. Sånn at det ganske interessant når jeg er der ute. Da får jeg faktisk se hvor svære disse rammene her er, for de har liksom regel stående sine i hallene her. Så der er den nye rørbeten som er blitt løftet ned her. Så har vi to rammer som holder den nye beten, og så flytter de rørledningene på plass da. Så det er jo derfor de må ha sånne massive hydraulikkanlegg på disse her hårrammene. De skal jo faktisk ligge og dra på rørledninger. Så det er heftige greier.
fram til nå så har røret rørledningen vært åpen mot vann, så det kom vann inn I rørledningen, men nå plugger de den før sveisingen. Sveisehabitatet som litt større enn det som dykkerne bruker så løfter de røret opp så høyt det kommer inn I sveisehabitatet og så lukker de igjen forseilingsdører sånn at de kan fylle på med lufttrykket ned men siden de ikke skal ha noen levende dykkere inn der så kan de trenger de ikke fylle med vanlig pustegass, så de kan fylle det med argon I stedet for. Så de bruker kun edelgassen argon. Så setter de ned selve sveisapparatet. Rimelig svært, ser dere. Så de setter det inn i selve habitatet der. Tømmer de ut vannet mellom dørene, og så kan de åpne opp mellom dem. Her faktiske bilder fra en av testene som blitt gjort. Så tar denne roboten da, kjører seg ut selv og kobler seg på rørledningen. Så har dere opp til 48 timer, litt varierende på hvor store diameter det på disse røyrene, men opp til 48 timer med sveising. Og det må de gjøre to ganger, for de må gjøre det på begge sider av spulen de har satt ned. Med habitatet. Sveiser roboten på nye nå, og så kjører han I gang med den andre sveisen. Så jeg ser det ganske mange runder den her skal sveise rundt før han ferdig. Det jeg faktisk litt usikker på, men jeg regner med at de trykker den til andre enden av røret. For jeg tror den sånn at den blir pumpet opp inni der, sånn at den tar ikke fulle diameteren på røret. Men det jo noe som blir gjort innimellom på rørledninger, at de kjører såkalte pigger gjennom dem, som rett og slett bare et verktøy som blir skubbet gjennom. Så det jo noe de må gjøre her da, for å få den ut. Så de må vite at de klarer å få den ut etterpå da. Jeg heller ikke helt sikker på nøyaktig hvorfor de putter disse pluggene I før de sveiser. Men jeg antar det antageligvis har noe med varmeutvikling I røyret, og at de kanskje ikke har helt lyst på at det skal risikere at det kommer noe brennbart I kontakt med varmt røyr. Men det bare gjetting fra min side. Jeg skal ikke si det helt for sikkert. Da måtte vi nesten ha hørt med noen, eventuelt på bedriftsbesøket, så går det an å høre med dem hvorfor de plugger det. Så. Men det I hvert fall en nyvinning med at de har fått til å gjøre det helt automatisk. Eller ikke helt automatisk da, men I hvert fall fjernstyrt. Så skal vi begynne å se litt på dykkefartøy. Nå vel de første par slidene her på et rørleggingsfartøy. Så det er ikke selve ASG Havila vi kommer til å se på, for den opprinnelige presentasjonen her, den var fra
august 2013. Og da var det kun dykkerskipet Acer G. Havila som var med. Men som svar vi fått tak I PowerPointen fra en måned senere, og da hadde de lagt på et par slider ekstra. Sånn at vi tar nå bare deg med, så får dere se det også. Eller begynner med på slide... Ja, den begynner på slide 7 her. Ja, jeg hadde kopiert den inn, så da har jeg kuttet ut det første der. Sånn var det. Så da ser vi bare på dykkesystemet nå, og så skal jeg ta den rørleggingen når vi ser på de resten av fartøyene. Sånn var det jeg hadde tenkt, ja. Så vi ser på Acer G. Havila her, det dette skipet. De ganske, ganske glad I å lage en 3D-modell. Så lifelike som de kan, og så putte han inn I bildet med faktisk vann. Det pleier de ofte like å gjøre på sånne datasheeter. Så kan vi se litt om hoveddimensjonen og sånt på dette dykkeskipet. Så Havyard, det husker jeg ikke helt hvor gjennom, men det lenger nord I en eller annen plass de har det, langs kysten. Jeg tror det Møre og Romsdal en plass at Havyard har, men... Jeg skal ikke si det helt sikkert nå. Men dette I hvert fall et av deres design, så 858-designet deres. Lengden på skipet 120 meter, så det et rimelig langt skip. Og så det 23 meter bredt. Så det forholdsvis god size på dette nede. Og så har det en maks dybde på 8,25 meter. Så det involverer jo da at hvis han tungt lastet, så trenger han jo minimum 8,25 meter dyp for å klare å passere gjennom et sund eller inn I en havn eller noe sånt. Hvis han tømmer alt av ballast og ikke har noe særlig ekstra last på seg, så kan han klare det på 5,5 meter dyp. 5,5 meter det jo rimelig djupt det også. Man hadde ikke kommet seg gjennom smeasundet her med 5,5 meter, sånn at det... Du må liksom være klar over begrensningene på skipet når du har et skip på hvor kan det komme seg hen og hvor kan det ikke nå. Det kommer jo litt inn når en planlegger offshore-operasjoner også. Bare rett og slett med, kommer vi faktisk til kai der vi skal til kai for å hente utstyret vi skal ha offshore og installere for eksempel. Sånn at det litt viktig å vite det på forhånd med selve fartøy. Så har han en hele haug med klassifikasjoner. Og her kjenner dere gjerne igjen I hvert fall DNV-navnet. Så det norske Veritas, som nå forsovet heter DNV GL. De fusjonerte med Germanische Lloyd. Så nå har de bare sånn et... trolig stort sett bare bruker DNV GL på alt nå. Det I hvert fall dnvgl.com som nettsiden deres når dere interesserer. DNV kommer dere til å bli veldig mye mer kjent med når det snakker om undervannsteknologi og forsovet O I maskinkonstruksjon og sånt videre, så lenge dere skal designe noe som skal brukes offshore eller I olje- og gassbransjen, så blir det veldig ofte henvist til regelverk fra DNV. Og ikke bare regelverk heller, men OT såkalte recommended practices, som rett og slett bare den måten DNV anbefaler at du utfører beregningene dine på og planlegger operasjonene dine på, alt slags sånt. Så det noe dere kommer til å se mye mer på. En annen ting vi kan se lenger bort her, Dynpos Outro. Outro det DNV sin klassifikasjon på såkalt DP-system. Altså dynamisk posisjonering. Og den måten DNV setter opp dette her på at AUT, det basissystemet for dynamisk posisjonering. Det betyr at hvis du bare har AUT, så skal det ikke mer til enn at en ting går galt med systemet ditt, og så kommer du til å miste posisjonen din. Da klarer ikke skipet å holde seg på samme plassen lenger. Legger du til den R-en der, så får du neste hakk, og da betyr det at hvis en trøster eller en motor eller noe sånt tar en generator, et eller annet, som veldig aktivt I dette systemet, ryker, da kommer man fortsatt til å klare å holde posisjonen.
Så med andre ord, du kommer til å ha en reservetrøster, så du har alltid backup på disse aktive systemene. Legger du på O-en i tillegg, sånn som dette dykkefartøyet har, så har du full backup på absolutt alt. Til og med på alle kabler og hydraulikkledninger og alt har du dobbelt opp av. Og ting i tillegg fysisk separert, sånn at du kan, altså du har ett maskinsystem i ett rum, og så har du fysisk separering til backup-systemet i et annet rom. Det betyr da at hvis du får en skade på skipet ditt, og du får vann inn i det ene rommet, så vil det systemet ryke, men du har fortsatt det andre systemet gående og fungerer sånn som det skal. I tillegg så er det ganske strenge regler på brandsikring, og i tillegg så må skipet ha en såkalt nødbro. Sånn at hvis noe skulle skje, og at hovedbroet på skipet blir ødelagt eller ikke kan brukes av en eller annen grunn, så kan mannskapet drifte alt ifra nødbroet. Og det å ha det der maksimale dynamisk posisjoneringssystemet, det er et must på et dykkefartøy. Så det er et krav, rett og slett, at de må ha så bra system. Så det betyr jo at skipet ditt må jo bli litt større, for at du har plutselig dobbelt opp av ganske mye av utstyret på skipet, sånn at du skal kunne ha backup av alt. Så det er en god del andre ting som jeg ikke har helt kontroll på hva er. Der tror jeg du gjerne må ha inngående kjennskap til de forskjellige systemene på et skip, så det vil gjerne være litt mer opp mot nautikk-studiene for å vite alt. Men selvfølgelig, det er jo litt annet satellittgreier antageligvis, og forskjellige ting dette nede går på. Så jeg har i tillegg ingen tanker med hydrokarboner som har kontakt med selve skroget på skipet. Akkurat hvorfor, det gjetter jeg meg på, at det har både med sprengningsfare, at hvis det skulle skje et eller annet eksplosjon i den hydrokarbontanken, så går det i hvert fall ikke, blir det ikke et direkte hål i skroget ut av det. Og i tillegg litt med korrosjon og sånt. Så du har ikke lyst til å overføre potensiell korrosjon på den tanken over til skroget, sånn at det er et rustehål i skroget litt etter hvert. Det kan være at det er enda flere grunner til dette her, men det har jeg ikke full kontroll på selv, så jeg skal ikke begi meg ut på det. Det jo. Det kommer jo litt under det med eksplosjonsfare og sånt, men noe, det med kollisjon, ja. Det er jo ikke nødvendigvis, hvis du kolliderer med noe, at det kommer til å eksplodere, fordi du har hydrokarboner der, men da vil du jo faktisk få en lekkasje ut, og du vil få et miljøutslipp, sånn at det er jo godt poeng her der. Dynamisk posisjoneringssystemet deres er fra Kongsberg, og så har de et backup-system da, som også er fra Kongsberg. Så, og her ser dere Kongsberg setter opp som DP klasse 3, og det er Sjøfartsdirektoratet sin klassifisering. Så DP klasse 3, det er det samme som Outro. Og DP klasse 2 da vil være AUTR, og DP klasse 1 vil være AUT. Sånn at det er en sånn korrelering mellom disse her. Så er det noen sertifikater jeg ikke kjenner til på DP-systemet. Og så har de plass til 120 personer på dette skipet. Og da er det ikke 120 personer som er mannskapet på skipet, men de har plass til 120 personer. Og der varierer det litt hva type operasjon de skal utføre, akkurat hvor mange som er på skipet. Ofte så vil en gjerne ha kanskje en har observatører både fra kunden som har bestilt inn denne operasjonen, for eksempel Statoil eller BP eller et eller annet sånt. Eller gjerne også i tillegg så vil en ha observatører fra DNV eller et eller annet sånt som er med og ser overvåker rett og slett selve utførelsen av operasjonen. Så det er liksom ekstra personer som bare er der for å se på at ting blir gjort. Og så kommer det jo i tillegg eventuelt spesialpersonale som må være med tanke på akkurat hva det er som skal utføres av jobber i den operasjonen.
Da tar vi en pause før vi fortsetter.
Ja. Det blir litt sånn forvirrer meg selv av og til akkurat nå, for at jeg holder på med forelesninger på akkurat denne PowerPointen nå. Det hadde jeg i går for disse nigerianske studentene på engelsk. Så der kjørte jeg det, det rørleggingsfartøyet først. Og så hadde jeg glemt ut at jeg skulle gjøre det i en litt annen rekkefølge for dere. Så det ble litt sånn rot her når jeg startet, men det var, var det som var hovedårsaken. Vi går litt videre og ser på Havila-skipet her. Og her ser man har det de kaller for referansesystemer. Så man har et par ekstra wires, står det her. HEAP-UP, det er noen navigasjonsgreier som jeg ikke har full kontroll på akkurat hvordan det fungerer. DGPS, det er jo selvfølgelig GPS. Og så den CPAS 2000, det er en sånn spesiell form for litt sånn ekstra GPS-greier. Sånn at dette er litt sånn, hvor skal han referansesystemer som i hvor er han hen i verden, dette skipet her. Det er jo litt viktig for, for dette dynamisk posisjoneringssystemet som man bruker, fordi det baserer seg jo på blant annet GPS-signaler for nøyaktig hvor er det skipet er akkurat nå, og der nå har systemet fått beskjed om at skipet skal holde seg i den posisjonen der, og da reagerer DP-systemet i henhold til de ytre påvirkningene ble utsatt for, i form av vind og bølger, og sørger for at det prøver å holde seg på den samme lokasjonen. Som dere vil se når, når dere kommer nærmere inn på det i undervannsteknologi, når dere har det hovedemnet i det, så vil dere se at selv om et skip har et DP-system, så betyr ikke det at den nødvendigvis klarer å holde posisjonen. Det kommer litt an på hvor bølger og vind treffer skipet i forhold til fronten på skipet. Sånn for hvis du bølgen og vinden treffer skipet fra fronten av, så er jo skipet formet for at det skal være aerodynamisk fra vindens side og hydrodynamisk for vannets side, og bare skal splitte seg rundt skipet, og det er ikke så veldig store påkjenninger for skipet. Men kommer det fra 90 grader på siden, rett inn mot longsiden på skipet, så har det plutselig, i hvert fall vinden for sin del, har jo noen enorme flater han kan påvirke, og presser ganske hardt på skipet. Og det samme blir det egentlig for bølgen nå, for det er jo for ganske mye større område som det kan påvirke. Og det betyr at når han får belastning inn fra siden, så er det ikke alltid han klarer å beholde posisjonen sin, selv med ganske heftige sånne DP-systemer. Så hvis du får kraftig nok vind og bølger inn fra siden, så kan det være at det driver vekk fra posisjonen sin. Så det er jo noe de må ta i betraktning når de planlegger operasjonen, så må de jo sette noen sånne maksimumsværforhold. Hvis været blir verre enn det, så går det ikke an å utføre den operasjonen. Så har han to trøstere fremme, og to tunneltrøstere bak. Så det er den der trøsterne fremme, det er retractable, så det kan han dra inn i skroget, sånn at det ikke er i veien når han beveger seg fremover. Da vil jo de, hvis trøsterne stikker ut fra undersiden av skroget, når han er på vei fremover, så vil jo de skape ekstra motstand i vannet. Så da vil jo plutselig kunne risikere at du mister litt av topphastigheten på fartøyet, og i tillegg så kommer du til å bruke mye mer drivstoff, fordi du må bruke mer kraft for å skubbe det gjennom vannet. Så det faktum at det er retractable, og du kan dra det rett inn i skroget og dekke det til med luker etterpå, så får en mye bedre drivstofføkonomi når en bare forflytter seg. Mens de bak, da, det er jo tunneltrøstere, så de går faktisk gjennom hele skroget med trøsteren som regel som noenlunde i midten av tunnelen. Sånn at det ble jo litt annerledes i forhold til bevegelse fremover. Det er ganske mange fartøy som bruker tunneltrøstere fremover, sånn at det må ikke nødvendigvis være sånn som kan trekkes inn i skroget. Så har han en ekstra trøster ganske langt fremme. Nei, langt bak, mener jeg. Som hun kan trekkes inn.
ikke helt forskjellen på azimut og azipull, men det er i hvert fall to stykker bak som er azipull i forhold. Så det er ganske mange forskjellige trøstrer rundt omkring på skipet for å holde det i posisjon. Så har han noe surveyutstyr, som faktisk er Acergy sitt eget, så det er noe de har satt sammen. Så to generatorer, nei, åtte generatorer i to maskinrom. Så 2,1 megawatt generatorer, åtte stykker av de. Da har du ganske mye energi når du skal drive skipet. Men et såpass stort skip, det trenger jo veldig mye energi, sånn at det er jo helt nødvendig å ha dette. Men her ser dere jo igjen det med at det er to forskjellige maskinrom, så dette har med det DP-systemet. De har fire generatorer i hvert maskinrom, og hvis den ene delen av systemet skulle bli ødelagt på et eller annet vis, for eksempel brudd i skroget, sånn at det kommer vann inn i det ene maskinrommet, så har de fortsatt nok energi som blir produsert i det andre maskinrommet til å holde posisjonen sin med DP-systemet. Og det er jo veldig viktig, for hvis det skulle skje et eller annet mens de har dykkerne nede, så kan de jo ikke bare begynne å drive av gårde. De er jo pokker nødt til å bli værende der til de klarer å få dykkerne opp. Sånn at det er veldig viktig at de har sånne her backup-systemene på DP-en. Så det er i tillegg noen nødgeneratorer. To stykker nødgeneratorer. Det gjør jo ikke så mye kraft i forhold, da. Så en fjerdedel av hovedgeneratorene. Men det er jo... jeg antar i alle fall at de blir koblet inn da, hvis fire av hovedgeneratorene ryker. Så kobler de inn nødgeneratorene for ekstra strøm. Så kan den gå i 17 knops hastighet. Det sier jo ingenting her om det er marsjhastighet eller om det er topphastighet. Så jeg tipper litt på at det er marsjhastighet, men jeg skal ikke si det helt for sikkert. Dette er jo som sagt en presentasjon som har blitt holdt av representanter fra Acergy, som de har vært så snille å låne til oss, sånn at vi kan bruke det. Så har de areal på dekk, og kapasiteten til dekk er satt opp her. Så arealmessig så har de cirka et mål med området der de kan sette utstyr på dekk. Og så har de per kvadratmeter så skal de takle 10 tonn. Men problemet her er jo at det er vekt per kvadratmeter. Så hvis du har 10 tonn, men det står på en pall eller noe sånt som det, som er mindre enn en kvadratmeter, så kommer de 10 tonnene til å bli for mye i forhold til hva dekket tåler. Så da er du nødt til å gå inn og så begynne å sjekke opp i akkurat der du har satt dette utstyret på 10 tonn, som er mindre enn en kvadratmeter, hvor mye tåler dekket akkurat på den plassen. Og hvis det viser seg at dekket tåler for lite der, så er du faktisk nødt til å gå inn og gjøre noe med det. Enklest løsningen er jo å legge ned en ekstra stålplate på dekk, sånn at du setter dette utstyret opp på den stålplaten, for da får du fordelt vekten på et litt større område. Det er en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det på, hvis dette her er alt for svagt, så må du jo faktisk inn under dekk, og så må du sveise på ekstra bjelker for å styrke dekket. Og det er noe som rimelig ofte må gjøres på offshore-fartøyer når de gjør de klar for en operasjon. Så det er jo en del av hele mobiliseringsdelen av en offshore-operasjon, når de ligger til kai og laster på alt utstyr de skal og gjør klart og passer på at det tåler det de skal tåle. Så har de to stabiliseringstanker for å prøve å motvirke litt urolig sjø og sånn. Og så har de ballastsystem med anti-healing, så de ikke skal tippe over da, hvis de får overlast den ene siden. Så har de helikopterdekk. Og det er jo da selvfølgelig koblet med litt sånn meteorologiske data og sånt. De må jo ha kontroll på
på været, spesielt hvis det skal komme et helikopter inn, så må de være sikre på at helikopter faktisk kan lande i det været de opplever akkurat der de er. Så det litt sånn viktig det også, og når du får de fleste offshore-fartøyene, når de kommer over en viss størrelse, så pleier de stort sett å ha helikopterdekk med. Litt mindre fartøyer har jo selvfølgelig ikke plass til helikopterdekk, hvis de er rimelig små. Sånn som for eksempel Subsea Partner ute på Risøy, deres tror faktisk skipet deres heter Risøy, så ikke tar mye feil. Det pleier i hvert fall å ligge til kai helt sør på Risøy, inn i Smeasundet, så blått skip som pleier å ligge der. Og det er jo så lite at der kan du ikke lande et helikopter på det. Så de utfører stort sett en operasjon i en go, altså det når de er ute og gjør et eller annet, så er de nødt til å gjøre seg ferige. De kan ikke bytte mannskap underveis, fordi det tar så lang tid. Så større operasjoner har som regel større skip, og da har du et helikopterdekk, sånn at du kan bytte ut mannskapet, og ikke minst det som blir gjort av og til, komme inn med nøddeler. Hvis det er noe som viser seg at du er skikkelig nødt til å ha en del for å få utført det du skal gjøre, og så viser det seg at du har ikke denne delen tilgjengelig på skipet, men han er liten nok til at du kan frakte han ut med et helikopter, da blir han fraktet ut med et helikopter. Det er svindyrt å gjøre, sånn at hvis det er noen som er direkte skyld i at denne delen ikke var med, så hadde jeg ikke følt meg så veldig høy i hatten, hvis det var meg i alle fall. Men jeg kommer sikkert til å få en god del kjeft ut av det, i alle fall. Jeg har jobbet litt på lager og på Able, så jeg har vært med på å sitte at ting har blitt glemt igjen når det skulle skipes ut med helikopter til plattformer. Det var ikke så god følelse å se på at, oi, den ventilen der skulle være med ut. Det var ikke så bra. Så som regel så klarte vi å nå det i siste liten, sånn at vi kunne sende et ekspressbud ned til Sola og få det med på rett helikopter. Men det var så vidt bare av og til. Det er ikke så mye som skal til alltid for at det skal gå galt. Da bladder jeg forbi en ekstra en her. Så skal vi se litt på selve dykkesystemet på fartøyet. Og her er det litt sånn bedre i forhold til illustrasjonen. Her får du rimelig tydelig bilde av hvordan det ser ut. Så her har vi jo dykkeklokkene i front. Så har vi en god del tanker på toppen her, som rett og slett er det liksom boarealene deres. De tankene som i bånd her, det de som er soverommene deres, rett og slett. Så det der de sover. Og de som er oppe, det er kjøkken, bad, dusj, stua, til å sitte og slappe av i og sånt. Så det har de alt de trenger da, inni der. I tillegg så kan dere merke at de blå ringene som er på der. Det er ikke blitt tegnet inn her da, men det er rett og slett nødutgangene deres. Så der går det røyr opp til livbåtene deres som er satt under trykk. Så det er hyperbare livbåter. De står med samme trykk som hele dykkesystemet, sånn at de kan bli evakuert hvis det skulle skje et eller annet med fartøyet, sånn at de må evakuere hele fartøyet. Så er det de tyske selskapet Dräger som har lagt selve dykkesystemet på dette skipet. Og det er plass til 24 dykkere der. Og er det fullstendig overensstemmelse med alle norske og britiske regelverk da, for dykking. Sånn at det kan brukes overalt i Nordsjøen, både i norsk sektor og i britisk sektor. Så jeg vil gjette på at dette fartøyet stort sett opererer i Nordsjøen, men det kan selvfølgelig operere andre plasser i verden nå. Men i og med at de har lagt vekt på at det norske og britiske sektor funker bra, så regner jeg med det der de gjør mest jobb. Så har de gjort litt grann nytt på dette her. Jeg tror ikke det er nødvendigvis de som har begynt med dette, at det er nytt i den forstand, men at det er forholdsvis ny teknologi med å kjøre datastyring på det meste, i stedet for de gode gamle systemene, hvor du har fulgt i
fullt I målerutstyr og sånt, og så det personer som går og følger med på alt og vrir på knapper og sånt. Nå det datamaskiner som leser av sensorer og så reagerer fortløpende på informasjonen de får inn. For dykkeklokkene så kan de bli sjøsatt ved 6 meters signifikant bølgehøyde. Det høres litt sånn merkelig ut å si signifikant bølgehøyde, men den signifikante bølgehøyden det rett og slett bare et mål på den øvre det gjennomsnittshøyden på de øvre tredjedelen av bølgene, sånn at den tredjedelen av de høyeste bølgene som I løpet av en 20 minutters periode. Så det blir reknet ut mens de der ute, rett og slett. Og det som litt interessant med signifikant bølgehøyde, det at maksimal bølgehøyde, når du har signifikant på 6 meter, så kan maksimal bølgehøyde bli opp til dobbelt så stor. Så du kan oppleve 12 meters bølger når du opererer med signifikant bølgehøyde på 6 meter. Så disse her ganske heftige systemer de har på disse dykkeklokkene for å kunne sjøsette de ganske greit der. Det jo liksom en ting når du skal sjøsette en ROV som mekanisk utstyr. Det tåler som regel å få litt juling. Men med å tenke på det dykkeklokken her, så sitter det faktisk folk inni. Du kan liksom ikke slenge dem rundt og slamre dem I bølger og sånt. Du må være litt forsiktig med hva du holder på med når du bruker dem. Så de utstyrt med hivkompensasjon, og det da en aktiv hivkompensasjon, fordi han blir drevet av elektriske vinsjer. Så det betyr rett og slett at det sensorer på dykkeklokkene og på selve systemet til dykkeklokkene. Mye likt det samme systemet som du har I smarttelefonen din, med at han kan lese av akselerasjonen på smarttelefonen. Så når du beveger smarttelefonen din fort, så leser sensorer igjen av hvor kraftig han akselererer I en eller annen retning. Og det mye det samme det systemet bygger på. Det jo et litt mer innviklet system, selvfølgelig, når de holder på her. Men det gjør at de kan lese av akselerasjonen på dykkeklokker I forhold til akselerasjonen på fartøyet. Og så vil disse her elektriske vinsjerne, de vil kompensere for bevegelsen. Sånn at de kan, hvis fartøyet blir truffet av en rimelig stor bølge og liksom kastet oppover, så vil han lese av at fartøyet akselererer oppover, men dykkeklokken egentlig på vei nedover. Så da vil plutselig disse her vinsjerne begynne å mate ut veieren sin mye fortere. For at da vil han prøve at holde dykkeklokka I samme posisjon mens skipet går oppover. Og så igjen når skipet går nedover, da vil han jo prøve muligens til og med dra inn litt veier, sånn at han holder en strame veier ned til dykkeklokka, og dykkeklokka holder seg I sånn noenlunde samme posisjon. Så det et rimelig avansert system å bruke, og med sånn aktiv HIV-kompensering så kan de som regel klare å fjerne opp til 90% av bevegelsene. I det, sånn at hvis du har 2 meter hivbevegelse på skipet ditt, så blir det gjerne bare 20 centimeter bevegelse på dykkeklokka. Så det ganske, ganske bra systemer de har på dette nede. Så det godkjent ned til 400 meter dybde, dette systemet. Så det jo litt sånn litt overkill I forhold til de norske lovene med 180 meter. Det har jo ikke lov til å dykker djupere enn det I norske farvann. Nå har jeg ikke satt meg helt inn I hvor djupt det lov til å dykke I britisk sektor. Jeg tror det litt djupere. Men det definitivt ikke så langt ned som 400, det jeg rimelig sikker på. Så jeg kom inn på disse her hyperbare livbåtene, som koblet til på de blå ringene der. Og her ser man at det to livbåter, og begge to har plass til alle dykkerne I det. Sånn at det ikke noe sånt at det bare plass til halvparten av dykkerne I den ene, og halvparten I den andre, og så må de splitte seg og finne ut hvor de skal springe hen. Det bare at de springer til den som nærmest, og så får alle plass uansett. Sånn at det unngår den Titanic-tragedien med at du ikke har nok livbåter til alle. Så det plass til 36 000 kubikkmeter med pustegass.
Og pustegassen jo under trykk i tillegg, sånn at du, det er veldig mye pustegass i det systemet der, så du kan holde på i evigheter og dykke, rett og slett. Og så er det jo todelte soverom, om vi skal kalle det, sovekammer, med 80 centimeter og 90 centimeter brede senger. Det har jo litt med at det ble jo køysenger de sover i, og så sover de jo inni en sylinder, sånn at du har den som er lengst nede, den har litt begrenset bredde i forhold til den som er litt høyere oppe. Sånn at det er derfor de har forskjellige bredder på sengene. Uansett, det går jo fint an å sove i 80 centimeter seng for en voksen person, så det bør jo gå veldig bra. Så har de også det som blir kalt for en air dive station i hangaren. Det har jeg ikke full kontroll på hva jeg er for noe, så jeg skal ikke begynne meg ut på å prøve å forklare det skikkelig. Og så er det DNV-klassifisert for saturation diving. Da. Og så er de designet for å kunne ha tre skift, samtidig som de har dekompresjon også. Sånn at de kan ha to skift som holder på å jobbe, og så har de det tredje skiftet blir dekomprimert, og så kommer det inn et nytt tredje skift etterpå. Sånn at de kan ha byttet ut skiftene sine etter hvert. Da. Og da pleier du ofte å kjøre litt overlapp. Ja. Komprimere går fortere enn å dekomprimere, ja. Dekomprimere kan ta veldig lang tid. Sånn at det kan man snakke om dager på dekomprimering. Sånn at det kommer litt an på hvor djupt det er. Nå er det jo begrenset på en norsk sektor med 180 meter, så det er ikke fullt så gale. Men jeg mener på Jens Christian snakket om når de hadde holdt på med testing ned på 300 meter og sånn, som han var sånn halvveis involvert i. Da snakket han om oppe i de ekka og over det jo, i dekomprimering. Sånn at du, selv om du er ferdig å jobbe, så tar det jo evigheter før du kan komme deg hjem igjen. Etterpå liksom, du er ikke ferdig med det første. så har du jo de to dykkeklokkene, ja. 8,3 kubikkmeter i hver dykkeklokka, så det er ikke sånn allverdenplass inni deg. Og så har de to av disse tankene her oppe, er såkalte våte tanker, der de har dusj og toaletter i da. Så har de i tillegg, jeg vet ikke om det står på den neste her, var det? Ja, de har i tillegg på liksom disse stuedelene og kjøkken og sånt, så har de i den ene enden så har de et avlukke da, med toalett i, sånn at de skal ha plenty med muligheter til å gå på do og alt det som trengs. Og så har de fire tanker med senger da, i brunnen. Så her er det et snitt gjennom det som blir kalt for recreation chamber, så rett og slett stua deres. Så der har du jo luker som går ned til soverommet. Her har vi litt annet stoler og benk og litt sånt. Der er toalettet i enden. Og her er luker videre til neste tank. Da. Sånn at de har, det er sånn rimelig trångt når en begynner å bevege seg inn i disse her. Så kan vi se på en av tankene med soverom. Den deler vi i to, sånn at vi får se de to senger der. Og så mener jeg på det to senger på veggen mot oss, da, den som vi har kuttet vekk. Så har de i tillegg en benk og litt annet sånt som de kan sitte på når de klær på seg. Sånn, litt forskjellige oppbevaringsplasser og sånt. Så mener jeg på de også har ja, de har delt de opp i forskjellige sånne compartments da. Og så har de inni her så har de ergonomiske stoler som de kan sitte på. Eller de kan sitte på benken, som sagt. Så har de også entertainment system da, inne med senger. Sånn at du må ikke sitte opp i stuer og se på den filmen som alle de andre ser på. Hvis du synes det var en dårlig film, så kan du gå ned og legge deg i sengen, så kan du se på en annen film. Eller, sant? Altså du har litt valgmuligheter. Du er faktisk mulig til å få litt alene tid. Du må ikke være helt oppe i de andre dykkerne hele tiden mens du er der. Så har du et bilde. Jeg er ikke helt sikker på om det er akkurat hvor det bildet er tatt inn i dykkesystemet, men dere ser jo det.
Det ikke så veldig lett å gå forbi en annen når du først i gangen og sånt der. Det skikkelig trångt. Så har vi dykkeklokka. Der han snittet i to, som ser modellene her, så det ganske trångt der nå. Det nok plass til at de kan stå oppreist inni der, men det jo... Det jo fullt i forskjellige ventiler og hendler og rundt omkring på veggene, så du må jo være forsiktig med hvordan du beveger deg. Og i tillegg så når de inni der, så har de jo på seg alt dykkeutstyret, så det jo... Det jo litt større enn det de normalt sett pleier å være. Så det nok litt vanskelig å navigere inn i der. Så her bare et bilde fra når de holder på å lage selve dykkeklokka. Dette antar jeg fra treningssenteret deres, for alle ventilene og sånt her, det bare printet på papir og teipet på veggen. Så jeg antar at det bare for øving for dykkerne da, for å bli kjent med dykkeklokka. Så der får dere se sånn cirka 16, så det er rimelig trångt inni der når du ser han voksne karen på siden der. Det er ikke plass til så mye. Så her litt av dykkeklokkesystemet. I og med at de skal kunne slippe det ut i opp til 6 meter signifikant bølgehøyde, så trenger de et rimelig heftig system for dette her. Og vi ser hovedvinsjerne her oppe, så det er ganske svære vinsjer. Så de er da plassert opp forbi dykkesystemtankene. Så vil jo dykkesystemet være inne her, og så er dykkeklokkene der da. Så de blir ført ned langs disse skinnegreiene her. Og så er det ikke helt tydelig her på hvor skråget på båten slutter. Jeg er litt usikker på om det er med den blå der, eller om det er helt der nede. Men uansett så vil jeg tro at hvis det er helt her nede, så er det noe... skinnegreier her som faktisk kommer til å gå lenger ned, sånn at skinnene kommer til å følge dykkeklokka et stykke ned forbi bunnen av båten, før dykkeklokka bare henger for seg selv. Det pleier ofte å være litt sånt, at det blir ført 4-5 meter ekstra ned, for å få det vekk fra undersiden av båten. Så her får vi et snitt gjennom alle tankene, som er satt opp, og så får vi i tillegg se tunnelen deres da, opp til livbåtene, sånn at de får komme seg inn i det. Nå får vi se litt livbåten, så det er jo sånne heftige crash-stoler de setter seg i, for ofte så blir jo sånne båter bare droppet rett ned, når de først har blitt fulgt opp og lukket igjen, så blir de bare sluppet rett ut i vannet, sånn at de er... De må skikkelig spenne seg fast når de setter seg inn i der. Så har de et eget skip som kan drive med recovery av disse livbåtene. Og da har de et sånt skinnesystem da, hvor de kan dra livbåten inn ombord i det skipet. Og så kan de få koblet det på trykksystemet, sånn at de får opprettholdt trykk og sånt. Så vil jeg anta, det er jo et vesentlig mindre skip til den der, så jeg vil anta at de da bare må ta dem med inn til land og så få overført dem til et landbasert trykkammer, sånn at de får dekomprimert seg. Det kan være at de har dekomprimeringsmuligheter ombord der, at de kan begynne dekomprimeringen før de kommer inn til land. Det står det ingenting om her, så jeg skal ikke uttale meg så veldig mye om det. Så det er bare litt på kontrollsystemet. Et tradisjonelt kontrollsystem, da har du fulgt i sånne klokker som leser av forskjellige trykk og alt mulig i systemet, masse hendler til ventiler som skal styres, men sånn som det blir på mer moderne, så foregår jo alt på en dataskjerm, og ofte så trenger ikke de som sitter og følger med på skjermen og faktisk gjør noe, for systemet reagerer automatisk. Når visse ting oppstår, så vil ha systemet måter det reagerer på, som er bestemt på forhånd. Men selvfølgelig så kan de som sitter og jobber med det, de kan gripe inn hvis de føler at situasjonen er sånn at systemet gjerne misforstår situasjonen, så kan de gripe inn og overstyre det. Så gamle systemer, da måtte de se på klokkene, og så måtte de manuelt gå inn og styre ventilene, mens nå går det bare via datamaskinen. Så det vil jo tilsvare at på gamle systemer så var det en veldig enkel prosess. Du så på klokka og du regulerte ventilen hvis det trengtes. Nå så ser det litt mer sånn komplisert ut i og med at du ser på sensoren
Sensoren sender signaler til datamaskinen. Datamaskinen reagerer faktisk direkte, men samtidig som den reagerer, så hiver han det i en logg, og så viser han det opp på skjermen da, etterpå. Jeg vet ikke helt hvorfor den figuren der ble helt funky, men, men da i tillegg så kan jo operatørene overstyre det, om nødvendigt. Og her er det for distribuering av pustegass, et av panelene de har. Så det rimelig sånn avansert når du begynner å se på alt dette her. Det som OE på de, når de jobber med de, når de jobber i Menko, så har de en liten avdeling som driver med dykkesystemer. Så jeg vet også at det er veldig viktig med renhold her, når de holder på å montere det og driver med service og sånn så det. Så er det jo faktisk enkelt av disse her røyre og sånt, skal det jo gå rent oksygen gjennom. Så du kan risikere forskjellige reaktioner med oksygenet hvis du ikke er forsiktig med å gjøre alt rent før du setter systemet i gang. Så det er rimelig strenge rutiner på det, hvordan det gjøres. Så er det når de holder på å utvikle systemet i Tyskland, da de sitter og tester antageligvis på trykk og sånn. Og her, dette har jeg faktisk aldri sett før, men her har de faktisk satt opp en teknisk tegning. Så det er en teknisk tegning som dere vil lage i Inventor, men i stedet for å ha 3D-modellen representert med alle dimensjonene og sånt som trengs, så har de i stedet for rett og slett screenshot av system med litt sånne forklaringer og sånt da, på hva som viser hva. Så litt sånn spesielt. Jeg har aldri sett et system bli beskrevet på den måten før, men her er det en 3D-modell av kontrollrommet for dykkesystemet. Så vi ser det rimelig masse instrumenter å holde kontroll på. Og her er min 3D-modell av mesteparten av dykkesystemet. Der har vi liksom strippet vekk hele skroget på båten. Så får vi se alle røyrene og sånt. Så her er jeg 99,9% sikker på at det er der de oppbevarer pustegassen. I alle disse tankene her. Og de store tankene her er jo selvfølgelig dykkesystemet da. Og så blir det en god del andre systemer med transport av gass og litt sånn forskjellig her. Så. En ser jo her, de har jo i tillegg hevet inn trøstere og litt sånt, så det er ikke bare dykkesystemet som er her. Men det skal i hvert fall være hele dykkesystemet plutselig til. Det de har brukt denne dykkebåten til er blant annet hot tapping, som nå har blitt utviklet til å gjøres fjernstyrt, akkurat sånn som hyperbar sveising. Men de har gjort det en del ganger på dette nede. Så hot tapping betyr at du har en rørledning som faktisk produserer. Det ferer gass og olje gjennom den. Og så skal du rett og slett lage til en T-kobling, sånn at du kan komme inn med et rør fra et nytt felt, og så koble på der i senere tid. Så det de gjør ved selve hot-tappen er egentlig bare å lage til den T-beten der. Så da må de jo selvfølgelig ha et sveisehabitat over, fordi de skal sveise, så de trenger å gjøre det hyperbart, sånn at de får en skikkelig god sveis. Det er jo tross alt trykk inn i systemet her, så du er nødt til å ha styrken på plass. Og så, ja, som sagt, de kan gjøre det uansett om det er olje eller gass eller begge deler som farer gjennom der. Og disse Acergy gjorde dette så tidlig som i 1994, den første gangen med dykkere da. Og har blitt gjort 7 ganger siden den gang med dykkere. Det har også blitt gjort nå i senere år, 3 eller 4 ganger for Statoil med hele systemet utført fjernstyrt. Her er det bilder da, når de holder på å dykke og ordne hot-tap-systemet. Der er det fra inn i, jeg tror det er testing, rett og slett. Det er ikke i sveisehabitatet, det er selve sveisehabitatet de setter på. Så, siste sliden deres, bare et overblikk over forskjellige skip de har i flåten sin. Så er de jo en rigg og flere andre skip som de holder på. Noen av de er rimelig store, og noen av de er en del mindre. Det varierer litt på hva type operasjoner som skal utføres. Sånt.
For det kommer dere nærmere inn på I undervannsteknologi og litt I neste del her. Har jeg flyttet litt til siste? Ja, nei, det var den siste her, den sliden med rørleggingsskipet deres. Ja, så du ser det faktisk en god del lengre, så det var 120 meter dykkefartøyet. Dette her rørleggingsskipet jo 182 meter, og bredde på 46, mens det var 20 eller 23, det var dykkegreiene, sånn at det en god del større. Krankapasitet på 5000 tonn, så det tenker dere 5000 biler opp på en annen, så har du en rimelig heftig kran som klarer å gjøre det. Grunnen til at de har skrevet TE bakom der, det bare en sånn liten kuriositet som dere kan merke dere ganske kjapt, at det finnes metriske tonn, og det finnes imperiske tonn, altså I form av et tonn som I antall pund, 1000 pund. Men I tillegg så finnes det en annen type tonn nå, som blir som regel skrevet med bare stor T, og den ikke fullt 1000 kilo. Så den 900 et eller annet kilo. Den fra det imperiske systemet igjen. Så hvis en skriver TE bakom, så gjør en det klinkende klart at det denne metriske tonn en snakker om. Så inntil vi klarer å få amerikanerne over på bedre tanker om det metriske systemet, for det de og to andre land eller noe sånt som fortsatt holder på med det imperiske, så får man bare leve med at vi må skrive TE for å gjøre det helt klart hva vi snakker om. Her har de DP3-system, og så har de litt forskjellige, de har den Steep S pipeline system, og så har de J-Lay-system som over sider da på skipet. Så litt som forskjellige måter å legge røyre på. Kommer litt an på om det et tynt, fleksibelt røyre, eller om det et stivt stålrør. Så han arbeidsarroverer med seg, og så har han noe compliance-greier for DNV. Og plass til 400 personer, ikke 120, som sa dykkefartøy. Da kjører vi en kjappe Kahoot. Fortsatt Halloween der. Noen som vil være med, så ikke har kommet seg inn på ennå. Da gjør jeg meg klar til å starte her. Fikk meg inn til. Da starter jeg. Så hva for noen arbeidsoppgaver forbindes med inshore dykking? Så tradisjonelt anleggsarbeid, da klarer vi jo liksom å dekke alt. Inspeksjoner, det kommer jo inn under det nesten. Sånn sett så kan en jo rydde søppel, men det det som regel fritidsdykkere som pleier å gjøre. Det ikke så ofte firmaer blir satt til å rydde søppel. Og jeg antar at vrakplundring kommer inn under fritidsdykking også. Så hva for noen arbeidsoppgaver forbindes med offshore-dykking? Det var jo nesten alt der da. Så og jeg vil jo tro at med tid og så vil installasjonsdelen vil bare synke og så blir det mer og mer tatt over av ROV-er, sånn at
Kanskje hvis vi kjører denne Kahooten gjennom 10 år, så det faktisk den som mest korrekt. Det vil jo bare 10 år vise. Så hva menes med hyperbar sveising? For så vidt rett av, det er jo under vann vi pleier å bruke det, men det er det at vi har et høyere trykk enn normalt. Og det er jo fordi vi trenger å trykke ut vannet. Hvor mange dykker var det plass til i ACG Havila? Plass til 24 stykk. Det var faktisk alt jeg hadde på den, så det var en ganske kort inn denne gangen. Så skal vi ta siste sliden her. For da har vi i dag sitt på inshore-dykking og arbeidsoppgaver der. Vi har sitt på offshore-dykking og arbeidsoppgaver der. Vi har funnet ut av hvordan hyperbar sveising ble gjort, og så har vi blitt nærmere kjent med et dykkefartøy. Sånn, da det onsdag igjen neste uke, og så blir det mandag uke etterpå der igjen, som den siste. Takk for i dag.